Och visst vi, ja, då kommer säkert ha väck på några gardiner så heter ska chans att se vad som är här. Tänk att det är sol idag och skön och det är dålig vär så är det sol i Molde. Men det börjar, ja. Oj, men vi kan ta på lite lys. Typiskt det, vi måste ta för gardiner för det blir mörkt och står vi på lys för att det ska bli lys. Ja. Har vi lys på det vi ska lys på. Nej, vad är det vi har gjort här så långt? Jo, vi har startat med att definiera utgiftstyper. Grunden till att vi har flera typer av utgift det är att någon av de ska ha moms på 25%, andra ska ha moms på 14% och någon ska ha moms på 8%. Det la vi in i utgiftstyper med hög, lav och medels moms. I tillegg så har vi utgifter som ska fördelas på forskjellige skatteposter i selvangivelsen. Og da valgte vi når vi registrerer en utgift, og så velger hvilken type det er, og til en type så hører det en sånn skattepostnummer. For eksempel var det 5000 for kontor, og så var det for frakt og forsikring og varelager og andre ting. Så vi har hører det mot utgifter. Så når vi har laget den, så er vi i ferd med å ordne selvangivelsen vår på forhånd. Utgiftene, de reelle utgiftene vi har, og vi legger de inn der. Nå er ikke det bare utgifter, vi legger også inn inntekter der, for det var to poster her, 3000, som var, så vidt jeg husker, avgiftsfrie, nei, det var skattbare momsbelagt inntekt, og så 3100 som momsfri inntekt. Og siden vi selger bøker, så har vi begge deler. Et firma som selger sko vil jo stort sett bare ha momsbelagte inntekter. Så typer av utgifter, alle utgiftene legges her. Systemdata, der la vi inn en del sånne basisting, for eksempel kilometersats. Den legger vi inn der fordi at da kan brukeren endre det der når det endrer seg, i stedet for at vi som programmerer må inn i bildet og endre. Og vanligvis når du har et sånt faktureringssystem, så alle ting som telefonnummer, organisasjonsnummer, adresse og så videre, vil ligge i disse systemdata. For da kan Osøg for eksempel endre sine data uten å ringe meg, for jeg slipper å programmere, de går bare inn i tabell der, og så endrer de. Eller det vil si, de går inn i et skjema som de endrer i, og så lager jeg dataen i den tabellen. Men har du oppegående bruker, så kan de selvfølgelig lage rett i tabellen. Men en svakhet som vi så med den 2010-versjonen, det er at når du er inne og registrerer data i en tabell, så får du lov å legge inn nye felt i tabellen. Og det er en sånn typisk liten ting som man gjør når man utvider. Altså, før så var det slik at du hadde konstruksjon og utfylling var to helt forskjellige ting. Der gikk du inn i designmodus, sånn som vi har gjort, så kunne du endre på tabellen, men der så kunne du bare fylle ut poster. Men i den 2010-versjonen og de nye versjonene, så har de slått sammen de to tingene der. For eksempel her, hvis vi åpner den. Der har ikke vi sånn. Jeg tror det er hvis du bare har sånn nøkkel. Har du kanskje funnet på noe som jeg ikke har funnet på? For her for eksempel, her har du klikk du er, og det er jo livsfarlig. For da kan jo du, hvis du er vanlig dumme bruker med en liten tastefeil, så kan du opprette noen nye felt. Og plutselig så er det masse som ikke vil virke lenger når du skal lage og kopiere fra tabell og andre ting, for det du kommer et nytt felt her som ikke programmene vet om. Men hva trodde du at det bare, hvorfor var, er det ikke? Det kommer bare når du har en primærnøkkel. Ha, er primær, er ja. Faktura nummer, i hvert fall på faktura så er faktura nummer primærnøkkel. Skal vi se, vent litt, skal vi se. Der er primærnøkkel, ja. Leveringer har de ikke primærnøkkel, selvfølgelig. Og der kommer de ikke, nei. Det var lurt. Hvorfor i verden gjør de det sånn, da? Det er ikke helt logikken. Og det burde i hvert fall mulig å skru det av. For i hvert fall så vil jeg si at der jeg tidligere har tillatt brukerne av og til, i noen, sånn så,
det som jeg vet at bare han ekspertbrukeren skal fylle ut, så sier jeg i stedet for at jeg skal lage et skjema som fyller ut en tabell, så fyller han rett ut tabell. Men det ville ikke tørre jeg hvis jeg skulle lage noe på den versjonen her. Så det har gjort det problemet, altså det er ikke sikkert det her er så kjempestort problem, men problemet er at du tar en gammel versjon og kopierer til en ny, og plutselig har fått nye risikomenter i den nye som ikke du hadde i den gamle. For du har liksom tilpasset systemet til den gamle. Ja, det var det jeg syntes var at det ikke var mulig å låse, men jeg forsøkte, altså, men du har jo funnet ut hvorfor det skjer noen ganger. Men altså, kunder her hadde primærnøkkel. Table properties. Nei, den er bare sånn generell. Vi går i design view, og så forsøkte jeg å tenke på her sist, er det noe vi kan... Så det selvfølgelig man kan gjøre da, gå på Google og så si access, så må vi finne ut nøyaktig hva det heter. Click to add, sant? Og så forsøker jeg you have to click right click and click the add column in so, and hi. Yeah, are we stuck with that annoying extra column remaining in the view? Yeah. Ja, så sier han at her, if I recall correctly, that only shows when your users are working directly in tables, men du kan bruke skjema, men det er jo et arbeid, og du må jo oppdatere skjemaene, sant? Og på OSE har vi kanskje hundrevis av tabeller som veldig sjeldent skal oppdateres, og i stedet for å lage program, altså en skjema for hver av de, så sier jeg til den superbrukeren, du arbeider rett i tabellene. Så mye tull, vet du. Ok. Current DB properties allow datasheet schema. Ok, forsøk den da. Sånn sitter jeg ofte da. Men for det første kan vi... Nei, du kan ikke... I den 2010-versjonen vår, så kan ikke du remove den. Men nå skal vi gjøre den der, da. La oss si at vi alltid starter med... Nå har ikke vi noe hovedprogram her, da. Og det er noe vi kunne lage oss, så kanskje vi skal... skal vi se, vi kan kalle denne her for... hoved. Nei, nå tror jeg trodde på feil. Vi skal etterpå lage den, for nå har vi masse forskjellige skjema her. Og i stedet for brukeren starter de herfra, så kan han starte de herfra. Så vi skal lage et regnskapssystem, og det skal vi alltid starte opp med. Det kan vi jo fikse i dag. Men så skal vi gå inn på koden her, og vi går på form, load, og så forsøker vi den, som jeg er litt skeptisk til, for det er ikke alltid det her virker. Nei. Så den virket altså ikke. Nei, shit, men vi skal beholde dette hovedskjemaet vårt, fordi at i stedet for at brukeren skal lete seg frem her, etter, fikk jeg laget det nå,
Det er jo kallet hoved det da. Det skal vi ordne etterpå. Nei, så det var ikke lett å bli kvitt den der, men det er sånn type sånn irriterende ting. De gjør en liten smart endring, og så plutselig så er det noe som virket veldig bra før, som ikke virker bra lenger. Så det blir litt risikofylt at brukeren kan legge nye felt i skjema. Men det var som sagt ikke mulig å fjerne det i 20 tid. Det er mulig hvis du lette videre at du fant ut av det. Ok, vi hadde altså systemdataprodukter. Det var de forskjellige produktene vi hadde å selge med pris. Momstyper, det var prosentene på høy, middels, lav, og vi valgte å gjøre på den måten, for da kan brukeren endre det her ettersom regjeringen finner på nye momssatser. Leveringer, det var alle leveringer som vi har gjort, og så har vi en kolonne fakturert som vi ikke har gjort noe med, som vi skal gjøre noe med i dag. Ideen var at for å unngå at vi fakturerer samme levering mange ganger, så skal vi krysse av her når vi har fakturert, så vi aldri fakturerer mer enn en gang. Hva forsvinner? Den kolonnen? Ja, du kan selvfølgelig slette den, men det vil du aldri gjøre i virkeligheten, for i virkeligheten vil du bevare alle data. Hvorfor det? Jo, for eksempel, du sier du skal kjøre statistikk over hvem har vi fakturert tidligere, hvor mange bøker solgte vi i fjor. Så det vi gjør er at vi at det ligger her, men vi markerer at det er fakturert. Ja, det kan du selvfølgelig gjøre, men altså, i prinsippet vil du ofte gjøre det etter hvert da. Du flytter det over til historisk, når det begynner å bli gammelt. Men husk på, de her har vi fakturert, men de har jo ikke betalt inn penger enda. Og det skal vi også fikse i dag. Så det der skal vi ta. Kunder, det var kundene våre. Og der er det irriterende klikk du hadde felt det. Og en liten ting hvis jeg... Nei. Ingen mulighet til å gjøre noe med det. Nei, men det vi får bare glemme den. Og da har vi gått gjennom alle. Vi hadde et skjema fakturering. Og her har vi fakturert. Og vi har klart å fakturere mange ganger siden vi ikke har noen begrensning på mange ganger vi kan fakturere. Jeg kan fakturere en gang til, for eksempel. Og så kan dere si at den fakturen ikke er så veldig fin, men det gir vi blaffen i. Men her har vi altså til Arkdal. Og her er Arkroseby og Nordlig Ålesund. Det er de fakturene våre. Så vi kan printe og sende dem, vi kan sende dem på mail automatisk. Men det er litt utenfor vårt konsept her, og jeg kan ikke sende mail fra en maskin heller. Greit, så nå har vi fakturert de der stakkars bokhandlene ganske mange ganger, så vi må passe på at vi ikke gjør det flere ganger. Og da ser vi her på fakturering igjen. Design view. Passe på at vi ikke fakturerer ting som er fakturert før. Og det stemmer. Vi sier at fakturert skal være false. Men det vi ikke har gjort, etter fakturering, så må vi passe på at vi nå setter den der til true, slik at vi vet at vi har fakturert. Og da tar jeg bare en enkel update. Update. Leveringer. Sett fakturert til true. Og ni kan sette for alle. Current db.execute string SQL. Yes. Neste gang jeg fakturerer, for eksempel nå, så får jeg en feil. Uff. Ja. Hva skjedde nå? Da må vi stoppe og se på hva som skjedde. Skal vi se. Design view. Properties. Åja. Det var ikke der jeg skulle sagt det fakturert. Her, etter vi har åpnet rapporten. Ja. Der beregnet vi antall. Vi skal selvfølgelig ikke sette til null før vi kommer hit.
Der skal jeg sette fakturert til tru. Men her må vi si if tekst antall leveringer er lik, nei, vi sier, vi har en knapp her som jeg ikke må trykke på, den der, komfaktorer, der har vi antall ikke fakturerte leveringer, og hvis den er null, så blir vi helst ikke få lov å trykke på knappen. Yes, da har vi det, vet du. Men jeg har satt på feil sted. Nå forsøker vi. Null, ikke fakturert leveringer. Vi får ikke lov å trykke på knappen. For den er nå enabled, like false. Fordi at den er null, og det er det vi vil. Vi får ikke lov å fakturere når du ikke har noen faktureringer. Men det vi kan gjøre, vi kan lage en ny levering. Vi kan velge Arkdal, Skibo og Komsdal, 50 bøker. Greit. Hvis vi nå kjører fakturering på nytt igjen, så er det en ikke fakturert levering. Vi kan trykke fakturer. Og så flytter vi den bort dit, og så glemte vi å ta med deklarasjonen. Men det ser vi med en gang. String. Sånn, og så kjører vi videre. Fakturerer. Der, 7500 kroner til Arkdal. Og da når vi er ferdig, så vil vi se at alle våre leveringer er fakturert. Også den siste med 50 bøker. Så hvis vi forsøker å fakturere en gang til, så er det null, og vi får ikke lov å trykke fakturer. Ja? Jeg husker ikke hvordan det var du satt opp det krysset feltet. Nei, det krysset feltet er veldig enkelt, for da går du bare inn i table design. Nei, nå laget jeg en nytt tabell. Den, design view. Fakturert. Du bare velger yes, no i listen her. Nå, vent litt. Vi har leveringer, sant? Her. Og vi vil registrere når vi har fakturert at, altså, levering er en ting. Nå følger jeg opp hånda min, så kjører jeg bort til Arkdal med de 50 skibøkene og triller de inn i butikken og setter de i butikken. Da er de levert. Og jeg legger de inn som levert her. Så går det noen uker, og så tenker jeg, nå må jeg fakturere, og så fakturerer jeg bokhandel, og da vil automatisk bli markert at de her er fakturert. Så poenget er at vi må ha, vi har sånn, vi starter med en bestilling, kan du si, som vi ikke gidder å registrere. Den kommer på mail, og den ligger i mailfolderen inntil du har levert. Og det er to måter å levere på. Det ene måten så fyller bilen og kjører bort med deg. Det andre måten er å pakke en pakke og sende i posten. Så bestilling er utenom mitt system. Så påtar jeg en levering. Og det er kunde, og det er antall, og det er produkter. Og jeg registrerer også prisen. Jeg legger inn prisen i leveringen, som dere ser her, fordi at det kan hende at denne kunden skal ha lavere pris, høyere pris, et eller annet. Det er ikke sikkert at han følger vår standardpris. Så, når jeg får tid, så kjører jeg en fakturering. Og da tar jeg ut en rapport, som jeg så sender kunden, og så markerer at fakturering er utført
på hver leveranse. Jeg går altså tilbake hit, og så haker jeg av og sier at nå har jeg fakturert. Hvorfor gjør jeg det? Jo, for ellers kan vi, som vi har sett, jeg har gjort mange ganger, fakturere flere ganger på den samme, og det er lite populært. Men det, det jeg kunne tenkt meg da, at når du var på den faktureringsskjema, at du fikk opp en sånn subform, hvor disse hakene der er, og så kan du hake av de du har lyst til å fakturere selv. Ja, det er sant, men du har laget et litt mer avansert system enn meg, for det er sånn system har vi i Turbo-forlaget. Altså, jeg sier fakturering, så kommer det opp en liste over leveranser, og så vil du ha haket av alle de som systemet mener bør faktureres. Men så det er noen som ikke skal faktureres, for eksempel fordi de er på kommisjon, og de vil ikke være, men du kan selv styre det. Ja. Så med det, du vil ha et litt mer avansert løsning enn den vi har laget her. Mm. Men, den, men vi kan godt se på det senere. Og det ville vært at du i stedet for å fakturere alle som vi gjør nå, nå fakturerer vi alle som ikke fakturerer før, at du da har en liste over de du ønsker å fakturere. Det er helt greit. Men det er litt mer avansert. Ok, hva skjer nå? Jo, vi får betaling. Men det har ikke vi gjort noe med. Det eneste vi har her, vi har registrert alle fakturene våre. De har vi sendt ut, og vi har ikke fortalt noe om vi har fått penger eller ikke. Og det må jo være en viktig funksjon i det systemet. Greit, så det må vi gjøre nå. Da skal vi vise, ha et skjema der vi viser utestående fordringer, og så kan vi klikke av at vi har fått inn pengene. Og da kan vi selvfølgelig lage en hake, vi har fått inn penger, men det er kanskje like greit å legge inn en dato. Så jeg går inn i faktura, og så sier jeg mottatt, og så sier jeg date. Ja. Dato. Hva er en, problemet med dato er, hva er et tomt datofelt? Er det 1.1.1900? Hva er det? Så av og til så jukser jeg kaller denne her for string. For da er, har vi en klar nullverdi. Det er liksom problemet med nullverdier med dato. Yes. Da skal vi lage et nytt skjema som skal holde orden på betalingene våre. Formdesign. Det første vi skal gjøre er å vise utestående fordringer. De som ikke er betalt. Og det vi kan gjøre er at vi kan ha en, jeg vil her ha en subform. Da kommer vi til dit. Og vi skal sjekke fakturering. Faktura. Og hva vi vil ha her, vi vil ha mottatt dato først. Og så vil vi ha fakturanummer, fakturadato, kundebeløp. Vi vil ha alt hele skiten vi. Next. Ja, og så er det dumme når vi lager et sånt skjema, vet du. Så av en eller annen idiotisk grunn så får vi det skjemaet her. Og sånt vil ikke ha det. Så hva vi gjør? Vi trykker delete. Så går jeg heller inn i og definerer et nytt skjema. Skal se om jeg klarer å få det til. Create form design. Men jeg vil gjerne ha form wizard. Der ja. Ha. Vi skal lage et nytt skjema på grunnlag av faktura. Vi skal ha med alle feltene, men jeg har lyst til at det... Nei, det er det samme forresten. Vi skal ha med hele skiten. Next. Og her vet du, får vi det valget som vi burde fått når vi lager subform. Jeg vil ha en tabular skjema. Akkurat det jeg vil ha. Ja. Sånn vet du. Vi trenger ikke den. Men vi har overskriften her.
Så det som jeg oppnår nå, er at jeg har fått laget det der skjemaet mitt på en veldig enkel måte. Men det, det er en liten tabbe at når du lager subform, så får ikke du det valget hva slags type skjema du skal ha. Han er veldig flink, han har definert det her, så vi sparer masse tid på det her. Men mottatt det er en dato hos oss, vi trenger ikke så mye plass til den. Og så kan, ja, ok. Den er, vi er fornøyd med den der. På mottatt kan vi sette på hva slags format vi vil ha, og her vil vi ha en, ikke lov til det? Nei, skitt det. Vi skal velge format. Er det veldig format? Nei. Dette er forskjellige versjoner. Faktura, nummer, ja, altså vi ser overskriften her, ikke noe gode, altså de blir litt kappet ned. Så lager vi det her. Yes. Nei. Ja, han kalte det faktura subform, håper jeg. Eller har vi endret det skjemaet der? Altså, jeg skal skru av denne lyden. Men denne, jeg skru... Ja.